Sendingen blir presentert av Byggmester Bob og Beverly Stavanger. Ja, han er høy sønn nå. Ja, det er nedtelling nå, Ida. Starten på hovedet! Ja, faen! Jeg tror han bare kunne skåre med foten, jeg. Har vi fått innlegg? Kom igjen, Gustav! Kom igjen! Rå, legg! Rå, rå! Og så klarte Pelle å få kneet eller et eller annet sånt, og så fikk han rett ut, så kom vi alene. Ikke nok, altså. Ja, han ble trøtte på. Ja. Ja, du har hatt det. Å, faen, ikke for hans. Han ikke, kom igjen nå! Ja, da blir vi! Ikke, kom igjen nå! Hun er litt høyre! Nej, det var ju bra.